Hei! Velkommen til denne delen av modulen der vi skal se på hvordan vi enkelt spiller inn video. Og vi begynner veldig enkelt. Denne videoen her er spilt inn på min iPhone. Og sannsynligvis så er mobiltelefonen din det beste videokameraet du har tilgang til i din nærhet. For optikken på disse telefonene har blitt veldig gode. Og mikrofonen er også ganske greit. Nå står jeg på hjemmekontoret med en vanlig bakgrunn. Hvis jeg går litt til siden, så gir jeg muligheten til å også sette inn et bilde og vise opp at jeg har et strykebord med noen esker oppe på. Og så har jeg satt en tang for å holde smarttelefonen på plass, slik at jeg kan snakke og titte rett inn i kamera. Jeg har et mest mulig rett linje fra der jeg titter inn i kamera i forhold til øyehøyden min. Vi skal se på hvordan du spiller inn enkle videoer, vi skal se på hvordan du spiller inn screencast-videoer, og vi skal også ta en titt på hvordan du spiller inn green screen-filmer, der du erstatter ut bakgrunn med et annet bilde eller en film.